at mandag morgen og skulle inn på do. Men doen var blitt pakket inn, jeg hørte noen lo. Nei, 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 nå har rampenissen vært her igjen. Å nei, han er veldig slem. Jeg våknet tirsdag morgen og skulle ned trappa. Den var full av dopapir, ikke gjort av mamma. Nei, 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 nå har rampenissen vært her igjen. Å nei, han er veldig slem. Jeg våknet onsdag morgen og kom inn i stua. Opp i juletreet så hang det ei trusa. Nei, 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 nå har rampenissen vært her igjen. Å nei, han er veldig slem. Våknet torsdag morgen og ble skikkelig sur. Alt jeg ville spise var låst inn i et bur. Nei, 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 nå har rampenissen vært her igjen. Å nei, han er veldig slem. Jeg våknet fredag morgen og måtte lete masse. Julekalenderen var gjemt i en kasse. Nei, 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 nå har rampenissen vært her. Lørdag morgen og trodde alt var bra. Men melka var blitt farget, jeg ble ikke glad. Nei, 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 nå har rampenissen vært her igjen. Å nei, han er veldig slem. Søndag sov jeg lenge, håpte ingen nissestrek. Men inn på kjøkkengulvet var det tømt ut masse mel. Nei, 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 nå har rampenissen vært her igjen.